Da er neste taler ut, Gunn Elin Høgli fra Trøndelag. Vær så god, Gunn. Takk skal du ha. Kjære landsmøtekamerater. Jeg skulle så gjerne hatt med egen leilighet, men jeg får ikke noe lån. Jeg skulle så gjerne hatt råd til å feire på sommerferie lag med ungene mine, men jeg har ikke råd. Og jeg skulle så gjerne lova jenta mi å bli med på håndballkamp på tirsdagskvelden, men jeg kan ikke lova det, for arbeidsgiver kan jo ringe meg og tilby meg vakt. Dette her er en tenkt situasjon, men slett ikke uvanlig. Det kan gjelde en helsefagarbeider, en SFO-ansatt, en renholder på et privat kontor, eller en resepsjonist på et hotell. For de herrene er det faktisk slik at dette her utgjør et useriøst arbeidsliv. Dette gjelder mest kvinnfolk, og derfor er det også en likestillingssak. De blir lønnstapere, og de blir pensjonstapere. Og det, kjære kamerater, det skaper større ulikhet i samfunnet vårt. Og løsningen er ikke mer privatisering, lengre vakter eller mer midlertidighet, slik som høyresiden er så ivrig på. Tvert imot, løsningen er lag en heltidskultur. Og vi som sitter i salen her, ja, vi har et spesielt ansvar. Som politikere så kan vi gjøre en forskjell. Bruk trepartssamarbeidet. Følg opp administrasjonen. Og et godt eksempel på noen som har gjort det, er Malvik kommune. Har Ingrid Aune vært nevnt før i dag, og i dag er det Trond Hoseth, vår egen ordfører, som sier følgende. For oss så er det her en prioritert og en tydelig satsning på at det politiske, på den politiske ledelsen skal ha heltid som en fanesak. Og kjære dere, slutt å lyse ut deltidsstillingen. Lyse ut hele stillingen. Og mener arbeidsgiver at det ikke trengs, ja, så er det dem som må bevise det. Arbeiderpartiet skal være arbeidsfolks på arbeidsfolks side, og derfor er det viktig og riktig at vi løfter fana høyt for en heltidskultur. Tusen takk for at dere hørte på.